Velkommen. Vi skal nå lære å gjøre om et tall fra et tall i 10-tallssystemet til et tall i 8-tallssystemet eller et tall i 16-tallssystemet. Grunnen til at vi tar disse to tallsystemene for seg er at de er veldig tett knyttet opp til 2-tallssystemet som vi allerede har lært om. Så en vanlig prosedyre når vi skal gjøre om et tall fra 10-tallssystemet til et tall i 8- eller 16-tallssystemet er å gå via 2-tallssystemet og deretter til 8-tallssystemet eller 16-tallssystemet. Grunnen til det skal vi se om en liten stund. La oss ta tallet 140 i 10-tallssystemet. Vi skal nå gjøre om dette til et tall i 2-tallssystemet først. En måte å gjøre dette på er å sette opp plassverdiene. Da husker vi at vi hadde 2 i 0, 2 i 1, 2 i 2, 2 i 3, 2 i 4, 2 i 5, 2 i 6, 2 i 7, og så videre. Det er da verdiene til hver plass, så det blir jo da 1, 2, 4, 8, vi bare dobler oppover, 16, 32, 64, og 128. Hadde vi tatt med 2 i 8 også, så hadde vi hatt 256. Så vi tar med så mange plasser, slik at vi er sikre på at vi er har nok, altså har en plass større enn det tallet vi skal gjøre om til. Gjøre om fra. Hvis vi nå skal gjøre om 140 i 10-tallssystemet til 2-tallssystemet, så må vi nå se, kan vi sette en ener på 256-plassen? Da blir verdien 256, og det er for mye. 128 passer fint, så her kan vi sette en ener. Og da har vi da brukt opp 128 av de 140 vi hadde. Så da trekker vi de fra de 140. Så 140 minus 128, det skal bli 12. Og da ser vi de 12 vi har igjen. Da blir 64 for mye. 32 blir også for mye. 16. Det blir også for mye. Men 8 kan vi plassere vekk. Da må vi trekke fra 8. Da sitter vi igjen med 4. Det passer fint, for neste plass, den har verdien 4. Da trekker vi fra 4, og vi har 0 i rest. Vi trenger ikke å bruke noen flere av sifferne. Så da er dette vårt binære tall, eller tall i totalsystemet. Og hvis vi nå skal gjøre dette om til et tall i 16-tallssystemet, så må vi gruppere 4 og 4 siffer. Så da tar vi disse 4 sifferne, og så tar vi de neste 4 sifferne, så har vi ikke noe mer. Og 140, som da er 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0 i totalsystemet, blir da i 16-tallssystemet rett og slett å se på hva er den binære verdien av hver 4-gruppe. Og da blir jo da den første gruppa her ha verdien 1, 2, 4, 8. Men i stedet for å fortsette, så begynner vi på nytt igjen. 1, 2, 4 og 8. Og slik gjør man for hver gruppe av 4 binære tall. Da ser vi den største her har jo da ingen enere, ingen toere, ingen firere, men den har en 8. Så da blir det 8 som er det første siffret. Det neste siffret har ingen enere, ingen toere, men den har en firer, og den har en åtter, altså åtte
pluss 4, som er 12. Men vi kan ikke bruke 12 i det heksadesimale talsystemet. Vi må bruke C, som har verdien 12. Så 8C er det samme, i 16-tallssystemet er det samme som 140 i 10-tallssystemet. Skal vi nå gjøre om til 8-tallssystemet, så er teknikken nesten det samme, men denne gangen så skal vi gruppere 3 og 3 siffer. Så da har vi de tre første sifferne, og så 1, 2, 3, de tre neste sifferne, og så de tre neste. Men her har vi bare 2, men hadde det vært 3, så hadde vi da gruppert 3. Og tilsvarende så setter vi verdiene 1 der, og i 8-tallssystemet så er det da plass til 3 binære tall, så da blir det 2, 4, så må vi begynne på nytt igjen. 1, 2, 4, og til slutt 1, 2. Og hadde vi hatt et siffer her, så ville det hatt verdien 4. Men det har vi ikke, så vi har bare de to første. Så skal vi gjøre om dette til 8-tallssystemet, så må vi bare se på hva er verdien av siffrene her. Og her ser vi har ingen enere, men vi har en toer. Så da er det første siffret 2. Og den gruppa på tre binære tall her, her har vi en ener, ingen toere og ingen firere, så det blir da 1. Og den siste gruppa her, ingen enere, ingen toere, men en firer, så da er den siste verdien 4. Og da har vi et tall i 8-tallssystemet.